Jeg veit så vel det finnes en skatt, som vel jeg hava måtte, og ingen mann det ville skadd, om jeg den skatten åtte.
bra. Da jeg var på Sonør for å besøke mine 2 kusiner, fikk jeg høre en fiffig historie om en huslærer som fikk besøk av en trolovede. Det vil si hun trodde hun var trolovet. Og denne stakkars huslæreren kunne utplanet en flink hushjelp til å lyve for seg for å si at han var på fjellet for å botanisere eller noe sånt i den dur. Eller hva var det når min kusine sa? Han ikke? Ville han ikke ha henne? Jo, de var kjærester. Men ingen visste nøyaktig hvor de natt dem sammen. Og det sier med sikkerhet at fort hjertet dro han ut for seg på ord. På ord? Jeg sier kun det som ble sagt, og det sies at han skal gi ut en ordbok over det norske folkespråk. Og hva var det du sa? Han skal gi ut en ordbok over det norske folkespråk. Si meg, hva var bruk for en slik ordbok? Det kunne jeg sagt en sånn bruk for, så uforståelig som søster Rilande snakker. Jeg lurer på om de menneskene han har skrevet boken for overhodet kan lese. Men det sies med sikkerhet at han var observert overalt mellom Trondheim og Bergen. Til og med i Nord-Norge og på Agdersiden. Jeg har en tante på Agdersiden. Snakker aldeles uforståelig. Tenk det, enda de har naboer med Danmark. Men jeg synes min tante snakker så annerledes enn det som er dannet. Danskene er heldige så måte de taler og skriver dannet helt av seg selv. Ja, her til land skal det være noen fjell til for språket av helt egne veier. Han der Åsen skal sannelig få noe å samle på.